har jeg blitt splittet og er på solo. Skal sove der i hvert fall 2 dager. Jeg håper at jeg får en fordel for å være der, men det vet jeg aldri. Så jeg håper ikke at Celeste og Niklas blir låst, sånn at jeg ikke har muligheten til å gå tilbake dit.